Vår neste appellant en kvinne som manges forbilde, både menn, kvinner, nordmenn og innvandrere. Hun har sprengt mange lag med glasstak. Hun et forbilde, og hun forbanna flink! Og det hun stolt av. Og jeg gleder meg til å høre på hennes appell, og vi i Født Fri veldig glad og stolte over at du kom hit i dag. Ta godt imot Hadia Tajik. Frihet ikke noe som kan vente. Folk sier det av og til, at husk det at det tok så lang tid for kvinner i Norge å kunne leve frie liv. Vi må vente, sier de. Husk at det tok så mange hundre år før den norske kirke kunne bli en åpen folkekirke, så vi må vente litt. Men disse lukka minoritetsmiljøene, sier de. Vi må forstå at disse tingene tar tid. Men frihet kan ikke vente. Ikke for en eneste kvinne, en eneste mann, en eneste ung gutt eller jente. Frihet ikke noe vi kan vente at kom om noen generasjoner, om 10 eller 20 eller 50 år. Frihet noe vi krever nå. Frihet noe vi har krav på nå. Så det jo sånn med fellesskap at det finnes både sunne og usunne fellesskap. Og en del av det som vi opplever at Født Fri tar et veldig tydelig oppgjør med, de usunne fellesskapene, og tilbyr noe annet. Et sunt fellesskap. Et fellesskap som bygger deg opp, ikke et som bryter deg ned. Et som har positive forventninger til deg, ikke bare legger begrensninger på deg. Frihet jo noe som et land som Norge vet ganske mye om. På den måten at Norge et av de landene i verden der man har minst forskjeller mellom folk. Og noe av det man har lagt mye vekt på da, jo det som handler om økonomi. At du har, ja, at det ikke lommeboka som skal avgjøre hvilke muligheter du har. Man har lagt stor vekt på geografi. At hvor i landet du kommer fra, enten det blir Ørheimsbygd eller det Oslo, eller hvor det enn måtte være, at mulighetene dine skal være det samme. Men det ligger vel en ting som jeg opplever at vi i Norge har gått glipp av på den veien. Disse frihetskampene her. Og det også at det noen frihetskamper som gjenstår. Som ikke handler om økonomi eller geografi. Eller ikke engang bare om kjønn. Men en frihetskamp som handler om kultur. En frihetskamp som også handler om religion. Og kampen mot sosial kontroll, uansett hvilken begrunnelse den har, om den kulturell eller religiøs, eller noe man bare har funnet på i den enkelte familie, kampen mot sosial kontroll en av de viktigste frihetskampene vi har i vår tid. Norge har jo gått fra å være det har jo tidligere vært et mer kollektivistisk samfunn, et fattigere samfunn, der man har vært mer avhengig av familien. Nå har det blitt et mer individualistisk samfunn. Og på veien dit så har man glemt akkurat den erkjennelsen der, hvor farlig de usunne fellesskapene kan være, og hvor farlig en usunn kollektivistisk tankegang kan være. Nemlig den som ligger til grunn for ære- og skamkultur. Og det sånne ting som også kan være ganske usynlig. Det ikke ting som nødvendigvis viser igjen på statistikk. Ære- og skamkultur kan handle om den dårlige samvittigheten du hele tiden har overfor familien din, fordi du føler at du tar valg som på tvers av det mor eller far vil. Det handler om følelsen av at du må be om tillatelse før du skal ta de store livsvalgene. Be om tillatelse fra mor og far, selv om du selv voksen. Følelsen av skam når du forelsker deg, fordi du vet at det var galt. Du har ikke lov. Han eller hun feil for deg, ifølge den kulturen som du meint å stå til rette for. Og sånne ting kan være så usynlige at man ikke får det med seg, og det en av de grunnene til at jeg tror at denne frihetskampen har vært så undervurdert i Norge. Særlig de siste årene her. I Norge så har man jo snakket mye om glasstaket for kvinner. Altså at en del kvinner kan oppleve at de får muligheter og oppdrift helt til liksom den siste fasen til topplederjobben. Og når de når der, står rett under der, så stanger de mot et eller annet usynlig, et eller annet kulturelt som man ikke helt vet hva er. Selv om hun måtte være aldri så kompetent, så det en barriere der
fordi hun ikke en hvit mann I dress. Det fint at man har erkjent det glasstaket, men jeg tror man har gått glipp av noe annet vesentlig, og det at det vokser opp unge gutter og jenter med glassvegger rundt seg. Som legger begrensninger på deres bevegelsesfrihet, hvem de kan være venner med, hvem de kan være kjæreste med, om de kan ha fritidsaktiviteter etter skolen, hva slags liv de kan ha. Og de glassveggene der like viktige å bryte som det glasstaket Og for at også disse guttene og jentene skal kunne bryte glasstak I fremtiden, så må de først bryte glassveggene. Fordi det handler om friheten I hverdagen, for å kunne skape det livet som man drømmer om og som man ønsker seg. Det siste jeg har lyst til å si det at alt dette her, det henger også sammen med en ting til. Det henger sammen med en kultur for taushet. Fordi I den type kulturer som jeg snakker om nå, ære- og skamkulturer, så ofte det aller, aller verste, det ikke at det skjer noe galt. Det aller, aller verste at folk får vite om det. Tenk hva folk kommer til å si om oss. Hva kommer de til å si om deg? Hva kommer til å skje med omdømmet vårt? Så det verste ikke nødvendigvis at en kvinne har blitt voldtatt. Det verste hvis folk får vite at hun har blitt voldtatt. Og den taushetskulturen der, det noe av det som gjør at født fri så viktig. Alle de som har vært oppe på scenen her, Lavlin, Maria, alle. Hvor viktig det at de bruker stemmen sin Fordi man bryter den taushetskulturen, og også fordi det så helt, helt avgjørende for at folk skal kunne leve frie liv, så må man også kunne snakke fritt om det man har sett og opplevd. Så jeg har veldig stor tro på Shabana, veldig stor tro på denne stiftelsen, tro på det arbeidet dere kommer til å gjøre, og jeg trygg på at dere kommer til å utgjøre en forskjell både for enkeltmenneskene som skal få leve frie liv, og for samfunnet vårt som trenger å bli oppdratt I hva dette faktisk for noe. Lykke til.